til vinteren. Alt som sommeren har splintret. Ditt bleke ansikt og din røst. Gikk inn i grønne trær og spinkle fuglefløyt. En våknende morgen. Det samler vinteren. Stjernenes høye lys. Nettenes frosne dugg. Gir deg ditt ansikt tilbake. En sommer rikere. Gir deg din røst tilbake. En sommer dypere. Jeg er veldig glad for å ha fått gjenlest Gunvor Hofmo nå i vinter. Og det har vel egentlig slått meg at hun er av disse forfatterne og poetene som man kanskje tar litt for gitt. Altså at hun har blitt så stor da, og også genierklært på mange måter, men at det også kanskje gjør at vi glemmer henne litt, at vi har glemt henne litt bort. Så det var fantastisk å sette seg ned og gjenlese henne på ny. Og noe av det som slår meg når jeg nå har lest meg mer eller mindre gjennom alle samlingene hennes, er hvor utrolig sterkt hun balanserer diktene mellom det konkrete og det gåtefulle. Og hvor tydelig hun gjør årstidene for meg, at det er først nå jeg har opplevd at hun virkelig er årstidenes dikter, da, årstidenes poet. I hver eneste samling så er våren eller høsten eller vinteren eller sommeren viktige nedslagsfelt i diktene hennes, og som noe livgivende, da. Og ikke sånn at vinteren alltid representerer de mørke kreftene og sommeren det lyse. Det er overhodet ikke der. Det er det aldri hos Hofmo, sånn som jeg opplever henne. Jeg blir veldig... At alt, det er jo et veldig mørke der. Mørkets sanger har jo Jan-Erik Vold så treffende skildret henne som. Men i dette mørket og i disse understrømmene som ligger der, så er det også en så utrolig sterk kraft, da, som kommer gjennom språket og bildene, og at det lyslegges. Altså at livet også på sitt vis løftes fram, da, og det gjør veldig inntrykk. Å være i dikt som hun skrev, da. Og det er det spennende også. De er, noen dikt er politiske, noen er, men de aller fleste er jo, ja, dypt eksistensielle. Men det er ikke bare vondt å være i dem, selv om smertestoffet er så tilstedeværende, da. Så det, ja, det er en gave å møte henne på nytt.